Gode president. Det er regjeringens klare mål at etter pandemien så skal vi ha en kultursektor som er minst like god som den vi hadde før koronatiden traff oss. Kunst og kultur gir viktige bidrag til et levende demokrati der alle frie kan ytre seg, og der mangfold og skaperkraft og kreativitet er høyt verdsatt. Heldigvis så har nå museet begynt å åpne igjen, og en del konserter og scenekunstforestillinger gjennomføres i en mindre skala. Men mye er avlyst, og fremtiden er høyst usikker. Uten artister får vi ingen konsert. Uten riggselskap får vi ikke scener. Uten lyd- og lysselskap mister vi de som skal sørge for at en konsert kan gjennomføres. Uten fremføringslokaler er det ikke scener til å fremføre kulturen på. Musikkbransjen er en kompleks og finmasket næringskjede som strekker seg fra artist til arrangør, booking og artistmanagement. Vi har heldigvis fått på plass generelle ordninger som avhjelper situasjonen både for bedrifter, frilansere og selvstendige næringsdrivende. Og regjeringen har fått på plass en god ordning for arrangører i kultursektoren som kompenserer for bortfall av billettinntekter og merkostnader som følge av avlysning, utsettelse og stengning. Totalt kompenserer ordningen for rundt 1,2 milliarder kroner fra 5. mars og til 31. august. Vedtaket vi gjør i dag, det vil inkludere underleverandørene i musikkbransjen. Dette inkluderer leverandører av lyd, lys, rigg og lokaler. Men president, vi er ikke i mål. Fra regjeringspartiene og FRP vil vi signalisere at vi jobber med å inkludere flere i denne næringskjeden og virksomheten rundt artistene, som for eksempel booking og artistmanagement. Det er nødvendig for at denne bransjen skal på bena. Regjeringen har satt av også 100 millioner kroner til å sikre at musikere, forfattere, billedkunstnere og scenekunstnere og filmkunstnere kan fortsette sin kunstneriske virksomhet fremover. Frivilligheten er også en viktig del av kultur- og idrettssektoren, og regjeringen har derfor lagt frem en kompensasjonsordning for frivillighet og idrett på 1,8 milliarder. Det kommer godt med. Regjeringen og dette budsjettet og krisepakkene legger nå til rette for å stimulere aktivitet. Og regjeringen har varslet i proposisjonen at de vil komme tilbake med en vurdering av behovet for å forlenge kompensasjonsordningene for kultursektoren i perioden etter 1. september. Vi vet lite om hva som kommer fremover, men president, vi får håpe at smittetallene holder seg nede.